Første gang jeg dødsa var i fjor sommer. Og så var jeg plutselig med i verdensmesterskap. Alt ble jo spennende når jeg går ut og finner på ting. Og så elsker jeg jo å være ute. Det er jo noe av det jeg liker best. Siden jeg har så aktiv hverdag og er mye ute på farten, så er det veldig fort at jeg tar til sånn lettvinte måltider, så jeg kan fort ta meg og spise når jeg er ute, og så kan jeg sette meg ned og kose meg med maten. Den høyeste på panteren er vel rundt 10-11 meter. Så det er vel det vi skal se om vi skal hoppe i dag. Der skal jeg hoppe.